Jeg heter Anita Nymo. Jeg har hatt ET siden 2005. Jeg hadde første året uten behandling. Da fikk jeg hjernestammeinfarkt, og siden 2006 har jeg vært i aktiv behandling. Det jeg opplever som viktig, det er å føle meg trygg. Trygghet er alfa og omega når man får en så alvorlig diagnose og skal forholde seg til helsevesenet resten av livet. For vi blir jo ikke friske. Og når jeg fikk hjernestammeinfarkt, så traff jeg Arne Lorås, hematolog, som sa til meg at Anita, det her tror du ikke at du kan leve med, men det kan du. Og jeg skal lære deg hvordan. Og han bygde meg da opp, sakte men sikkert, sånn at jeg ble trygg. Og det er så vesentlig at man kan kjenne på en følelse av å være ivaretatt, at jeg har tillit. Når jeg går inn til min fastlege, så kan jeg legge fra meg bekymringene mine hos han. Det er viktig. Essensiell trombocytose, det er en sykdom i benmargen som fører til at det lages for mange blodplater. Og blodplatene, de er en viktig bestanddel i blodet vårt, for de er der for å beskytte oss mot blødning. Men når det blir for mange blodplater, så øker risikoen for å få blodpropp. Og hvis det blir veldig, veldig mange blodplater, så øker igjen risikoen for å få blødning. Når det gjelder behandling, så er den rettet mot å forebygge hendelser med blodpropp, slik at platehemmende behandling er helt sentral. Det er ca. 700 pasienter i Norge med essensiell trombocytose, og den er vanligst hos kvinner. Det er vanskelig å tenke fremtid når man er syk, men det har vært veldig mye godt. Det har vært veldig mange gode dager, og det handler om å lage en struktur, lære seg å leve med sykdommen, lære seg å leve med symptomene, forstå hva det er, ha lagspillere å ta det opp med. Jeg liker å være i aktivitet, jeg liker å være ute, jeg liker å være på tur. Så det er håp, og det er håp om å ha et godt liv. Og prøv å tenke at det er nå jeg skal leve, og det er nå jeg må sørge for at jeg har det best mulig.